Ja, hold det! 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 Ja, hold det!
Film om mig nu! Kom på plats! Vänd dig ner! Var ligger vi? Vart är vi då? Give it a hit! Give it a hit! Give it a hit!
Oh,
Ja, gå opp rett opp da!
profit. Okay.
Yeah.
Thank you.
Edru seriøst, den skulle gå? Opp til gang! Sammen! Hei! Inne i kjappavna! Vinne! Først, andre! Andre! Går! Jeg har hatt mer andeler på banen, eller? Det er det sikkert. Da må du kjøpe en igjen i år også, hvis ikke to.
Ja, nå betaler jeg kontingenten min, og jeg har ikke gjort det engang. 300, ikke det? Ja. Må ikke bli for formell her. Han ligger mellom beina, bra! Ja, kom her! Kom i vei, kom i vei! Kom nå, kom nå, kom nå! Ja, veldig bra tilbake! Et takk tilbake! Vi må til et fyrt, dette! Markus? Ja. Hei! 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 H
Var det noe?
Hei! Kom tilbake igjen. Bra, Martin! Hei, hei! Pappa? Nei, jeg står bort på deg. Hei! Kan du ta han etterpå, eller? Nå. Må du gå nå, ja. Ja, ja. Ja, ja! Ta den! Ja, fire skål! Thank you.
ryggen. Bra, gutta! Det går, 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 det går,
Thank you.
Gitter! Ja.
Hold up. 6-10 minutes down. Hey, we're back. Set.
Hey!
Det blir gutt etter.